Når mamma fikk Parkinson, så fortalte hun det til meg og broren min samtidig. Det var ganske tøff beskjed å få at hun hadde blitt syk, fordi at siden farmora vår hadde hatt den samme diagnosen, så visste vi ganske mye om sykdommen, og på det stadiet så var farmor vår veldig syk. Så vi linket jo det opp mot farmor, at mamma hadde blitt syk, og bare så for oss at hun skulle bli like syk som hun. Det betyr ikke, selv om farmor var så syk, så betyr ikke det at mamma blir likedan. Vi merker ikke så mye forskjell på hverdagen at mamma har Parkinson foreløpig. Hun er akkurat den samme mammaen som før, og hun er fortsatt veldig sprek, går masse turer, trener mye. Og, ja, så det eneste som er forskjellen er at hun blir kanskje fortere trøtt og sliten, og må ta sove litt mer enn før. Så foreløpig så er det akkurat den samme hverdagen egentlig. Ja, da jeg fikk vite, da var jeg jo 9 år, så jeg greide jo egentlig ikke å ta innom meg hva det her var for noe. Og i og med at pappa tross alt ikke var veldig merkbart syk i starten, så greide jeg liksom ikke helt å skjønne hva det var for noe. Det bare var et konsept. Parkinson bare var der. Så det gikk noen år før jeg innså at det her er noe som påvirker. Det gjorde jeg. Ja, det første gangen jeg merket at pappa var syk, det tror jeg faktisk er slalombakken. Vi har alltid stått på ski, veldig mye på ski alle sammen. Pappa har alltid vært med oss i skibakken. Jeg tror nok det var der jeg merket det først. At det gikk fra at pappa var den som kjørte fra oss og kunne stå på ski hele dagen, til at på slutten av dagen så orket ikke pappa å stå noe mer. Han måtte ofte dra tilbake tidligere. Det var nok en av de første gangene du måtte merke at her går det nedover. Her er noe som forandrer seg. Ja, det å få Parkinson i familien kan påvirke mye. Til oss, de første årene etter at pappa fikk diagnosen, så kunne jeg nesten si at det påvirket litt positivt. Fordi vi begynte jo plutselig å reise veldig mye mer. Mamma og pappa bestemte seg for at nå fikk vi diagnosen. Nå skal vi bruke de gode årene maks. Så da skal vi reise mye, vi skal oppleve mye sammen. Så umiddelbart så ble det å få Parkinson i familien gjorde at vi som familie gjorde mer sammen, tror jeg da. I dag så tror jeg det er litt tøffere enn hva det var før. Selvfølgelig på grunn av sykdommens utvikling. Det er jo en ting i seg selv, men også det å se. Jeg greier i større grad å se hvordan det påvirker pappa. Før så jeg kanskje ikke så tydelig hvordan han ble påvirket av det. Det ser jeg bedre nå som jeg har blitt eldre. Og kan se tydeligere hva det gjør med han som person, med de utfordringene han har. Så det er nok for min del den tøffeste delen med å ha pappa med Parkinson. Det er å se hva det gjør med pappa. Jeg tror han synes det er veldig tøft at han har forandret seg litt der. Jeg tror han synes det er tøft at han var den som dro, og nå er den som trenger litt drahjelp. Og det må jeg innrømme, det er jo noe av det tøffeste for min del også. Å se hva det gjør med han. At han ikke lenger får til å være den han var før.